Coco Chalet, hva slags sted var det? Ja, det var jo et utrolig flott sted, altså. Det var jo det. Det var jo selvfølgelig kaffen og kaken og interiør, og så var det da musikken, ikke sant, som med gammel jazz og Edith Piaf og alt det her, og Nina Simone, og liksom hele den stemningen der, pluss liksom acid jazzen og soulen som begynte å komme, og liksom de funky elementene. Så der hadde jeg også et band som het Kokoskvartetten. Så vi spilte jo litt live en periode, og så hadde vi jo fester med DJ. Og så startet de jo, så tok de jo over Resepten, ikke sant, som var på andre siden av gata, det gamle apoteket der. Og det var jo en formidabel jobb de gjorde med å sprenge ut hele kjelleren og lave den nattklubben, for det var bare et høl da, sånn nede der. Så det ble jo slutten av 80-tallet, det var 89, 90, 91, 92 var liksom, ble kåret hvert år som Oslos beste utested. Med køer langt nedover, ikke sant, som jeg aldri fikk sett, for da sto jeg nede og spilte. For da jobbet du hver helg, eller? Da jobbet jeg så å si hver helg, altså. Ja. Og det var mange DJ'er som ble lært opp på en måte av både meg og Agrete, og liksom dratt inn i boksen, og så jeg fikk en liten pause, ikke sant? Jeg måtte ha noen, for det var så langt inn til toalettene, for de måtte jo låse. Jeg skulle jo langt innover i korridorene der, så nå måtte jeg få noen til å steppe inn for meg, så hadde jeg blant annet DJ Lars, han ble jo DJ etter hvert. Da var han veldig ung, og han spurte meg om musikk, og han sto der, ikke sant? Og da sa han, Lars, nå må du passe på her. Så han ble sånn fast stand-in når jeg etter hvert så begynte å spille da. På hvilken måte var Resepten skjev? Så alle vi som jobbet der var jo, altså, de som eide det, var jo Grete og Margrete, ikke sant? Var jo et damepar. De fleste som jobbet der var jo skeive. Annika var jo liksom, Jødal var jo daglig leder. Jeg spilte, og masse andre DJ'er også som ble dratt inn etter hvert. Det var jo et veldig populært sted å spille. Så samtidig så var det da Christiania, ikke sant? Og så var det Head On. Så det var liksom tre fantastiske utesteder, synes jeg, i Oslos 90-tallsperiode. Si noen artister som Sura gikk. Ja, Gud vet altså. Det var liksom alt fra Miles Davis og Jimi Hendrix til liksom, så var det selvfølgelig Snap og ikke sant, tidlig 90-tallsmusikken, som var veldig spennende. Altså, det var mye større lydbilder, det var mye kraftigere trøkk i bass. Og så det var jo gøy, men altså, vi holdt jo på mye av det gamle også. Vi kjørte jo disk, og så vi blanda jo alt mulig. Så det var liksom både litt frika og hippt og nytt. Og så det, ja. Men var det de samme som gikk på Coco Chalet som gikk på Resepten? Ja, til å begynne med så var det jo det. Så var det jo Geir Bie som etter hvert ble daglig leder der. På Resepten. Så da ble det jo plutselig veldig mye mer gutter. Til å begynne med så var det jo mye mer blanda. Men herregud, det var jo gøy det. Da blir det jo enda fullere, for de er jo liksom, eller mer mennesker da. Vi er jo, det er mange av dem. Så det med dragshow i hjørnet der, vet du. Og da hadde jo Geir også show, ikke sant? Han er jo gammel og dragartist han også. Så nå er han jo produksjonssjef i Monster. Ja, TV-mann etter hvert, ikke sant? Hvordan vil du beskrive interiøret på Resepten? Nei, det var jo veldig typisk Grete Kjensli. Så har jo en stor forkjærlighet for, det er vel 20-årene vel? Hun er liksom, ikke sant? Litt som Paris. Ja, litt som Paris, Berlin, ikke sant? Sånn slutten av stumfilm, artistene. Altså hun så jo nesten litt sånn ut selv, ikke sant? Med de her krøllene også, det her helt, hva skal jeg si, litt sånn gammeldags utseende. Så det er mulig at hun er en sånn reinkarnert gammel stumfilm
dame, jeg vet ikke, men det var liksom det, det har hun holdt med hele tiden, og det synes jeg er veldig flott, og selvfølgelig blande det med litt nytt, og... men det blir jo veldig sjel da, ikke sant? Så lavde hun jo, etter det så ble det jo selvfølgelig Soho, der spilte jeg litt, ikke mye, så ble det jo 11. bud og Bitch, og Bitch spilte jeg fast, og da ble det... Da spilte jeg samtidig på potta, ikke sant? Da ble jo potta innimellom her. Da var jeg jo 11 år, altså. 10-11 år. Fast ansatt, liksom, som DJ. Og med litt band og litt sånn, ja.